God morgen. Hæ? Spørsmål? Hvor mange timer har Factorio hittil? 370, tror jeg. Men det etter at jeg fikk det på Steam. Jeg hadde det en stund før. Det ingenting I forhold til de andre på forumene som jevnlig legger ut bilder. Han har 3000 timer og sånt. Ja, så vi innom. Factorio et spill. Jeg har brukt mye tid I. De siste 2 årene, litt av og på. Og jeg merket at det minner meg veldig mye om arbeid på en god måte. Så det vel best beskrevet I første setningen her. It's a game about building and creating automated factories to produce items of increasing complexity. Pluss 2 år til, design og ingenious. Også viktige ting. Så det finnes til PC, begge PC'ene, både Windows og Linux og til Mac. Så anbefales. Så det merket var at måten var nødt til å løse problemer I Factorio og komme videre og lære ting. Det var egentlig samme måten man forholder seg til programutvikling. Da snakker jeg ikke om sånn detaljert koding eller små enkeltprogrammer, men litt større ting som skal bli et produkt der du begynner med en liten ting, og den vokser, du innfører tester, du endrer byggsystem, du kutter ut den testene, for det sluttet å funke, og du gadd ikke å forholde deg til det, og du endrer arkitektur underveis, du har litt gammel, litt ny, du faser den ut. Ja, så noe som vokser ganske organisk etter hvert, så du får flere ressurser og lærer mer. Så de nøkkelpunktene som går igjen en idé om at du skal automatisere mest mulig. Du er nødt til å ha en iterativ prosess på det du bygger. Du er nødt til å finne abstraksjoner. Spillet gir deg ingen abstraksjoner på hva deler av fabrikken som har med ressursinnsamling, preprosessering, postprosessering, alt mulig. Du selv nødt til å bare finne ut hva du synes hører til der og der, og hva du synes du skal kalle det, og hvordan det skal lages, og hvordan de skal kommunisere med hverandre. Refaktorering en annen bit. At du hele tiden merker at noe ikke helt passer når resten av fabrikken din vokser, så er du nødt til å enten skrive om, eller redesigne, eller flytte andre deler. Og etter hvert så vil du også begynne å dele den opp I større moduler som mer og mer frakoblet. Og man jobber hele tiden veldig hardt, og veldig mye for å slippe å jobbe. De har en egen achievement som heter Lazy Boy, hvis du bare klarer å lage mindre enn 100 ting selv, og overlate resten til roboter. Så spillet du en liten kar med en litt fancy verktøy som strandet på en øde planet full av naturlige ressurser, og ja, ikke så mye. Med disse ressursene er du nødt til å smelte, kombinere, du lager sånn mellomstegsprodukter som tannhjul, stålrør, du bygger motorer, elektriske robotarmer, raske elektriske robotarmer, og her ser du hva du bygger fra hva, hele veien opp til. Der et solcellepanel, der en enkel forskningsmodul, der har du rammen til en drone. Og målet med spillet er å få en launch, akkurat som I development. Du skal bygge og sende opp en rakett. Så her er bildet av min rakettsilo I mitt siste spill. Så oppe I telleverket har jeg sendt 3 raketter med den allerede. Her minimappen kan vi se sånn litt produksjonsfasilitetene mine. Denne ikke noe du kan bare
ja, her ser vi han holder på å grave ut en klump med jern. Han snart ferdig. For å bygge en rakett trenger du 102 660 jernstykker og ja, hundretusenvis av råressurser. Dette inkluderer ikke fasilitetene for å... Dette kun for raketten, ikke fabrikken som bygger raketten. Den trenger også ressurser for å bygge, så det mer enn dette også. Men, så dette ikke noe du kan løse som tradisjonelt ved bare grave det opp selv og bygge ting selv, så du må automatisere ting. Vi begynner i det små. Her har vi den lett tedious. Man begynner igjen med å sette ned en kulldrevet drill som graver det opp og putter det i en kiste. Nå kan du løpe av gårde og gjøre viktigere ting. Mens den holder på med det, kommer tilbake og plukker det opp. Og etter hvert så utgjør den til å sende det til en smelteovn og en kulldrevet robotarm som tar det ut av smelteovnen i en kiste, så du får ferdig raffinert jern. Og etter hvert så du får nok jern, så begynner du å bygge flere driller og begynner å eskalere opp. Og her ser vi også neste ledd i automasjonen er at det her oppe henter kull fra en kullgruve, springer ned og må mate drillen med kull, sånn at den ikke skal stoppe. Det må man gjøre av og til. Og så må man løpe bort til... Hvor er den løpet nå? Der er bort. Der har vi en steingruve, så der må vi også passe på at har det en skal. Dette er kjedelig å gjøre lengden, så fort man har fått nok ressurser til det, så begynner man å legge ned samlebånd. Her transporterer vi kullet fra kullgruven ned til den lille jernproduksjonen. Så herfra så slipper vi den biten. Nå kan jeg komme tilbake og hente igjen og begynne å bygge flere ting. Dette går av seg selv. Og her så har vi begynt å sanke inn andre ting. Neste steg er å begynne å samle ting på ett sted. Så her oppe er typisk der vi begynner å bygge en fabrikk. Skal vi se. Ja, nå ser vi her har vi en manuell jobb med å bygge samlebånd. Det er kjedelig, så vi bygger en liten produksjonsfasilitet for det. Her kommer jernet inn. Det bygges om til tannhjul. Denne bruker tannhjul og jernplate for å bygge samlebånd. Så igjen, denne går av seg selv. Du kommer bare tilbake innimellom og plukker opp og fyller disse opp med kull. Det er kjedelig. Neste ledd igjen er å erstatte dem med elektriske robotarmer. I stedet for å brenne kull her, der, så har du et kraftverk et sted som brenner kull, og du bare kobler alt på det elektriske nettverket. Og hvis vi nå hopper langt frem til da du har klart å bygge en stor fabrikk og flygende droner og fått frem mye teknologi, så har du en liten hær av konstruksjonsroboter som du kan gi ordre. Her har vi en copy-paste ordre. Så du ser herfra, nå går vi ikke lenger på å begynne å tenke den går der, plopp, plopp, plopp. Nå er det å designe reusable komponenter og bruke de flere steder. Så ja, dette er ganske langt ut i spillet med, for tog er gøy. Og du bruker også disse robotene til å rydde skog manuelt, kjedelig. Her kan vi heller be de bare tømme dette området. Og de flyger ut og hogger ned trærne, for jeg vil ha en kraftstasjon der. Bygg den også. Så her ser dere det gjentagende mønster her. Jeg har bare laget en template nå for solcellefarm, og bare plumper den ned. La robotene bygge den. Det tar gjerne 10 minutter, men i mellomtiden går det å bygge en ny gruve, eller noe. Så det var litt om automasjonsprinsippene. Så har vi også på arkitekturen på fabrikken din, så er det veldig mange konsepter som går igjen. Man må begynne med en prototype første gang man spiller, for man kjenner ikke til litt sånn flyten i det hele, og hva sier mening. Man kan lese Wiki-dokumentasjon, men det er ikke nok. Man må prøve å bli kjent med det.
Og som nevnt, gradvis forbedring. Man begynner gjerne med å få til hvis man er veldig dreven, så vet man noenlunde hvordan den store, flotte fabrikken skal bli. Men man begynner gjerne med en liten en MVP-fabrikk. Og vi har spagettifabrikker, akkurat som vi har spagettikode. Det er en sånn ting man gjør på Factorio-forumet, er at folk, etter at de har vunnet spillet første gang, så poster de screenshot av spagettien sin. Sånn at alle kan si, så fint. Minst å være ut. Jeg var så frustrert over min første fabrikk at jeg slettet den. For den så ikke ut. Så jeg angrer litt på når jeg skulle lage denne presentasjonen, så jeg fikk låne Dana sin første. Her har vi Rocket Launchpadden, så dette var den første fabrikken hun fikk til å produsere. Så her har vi et godt eksempel på spagetti. Ingenting er separert på en god måte. Her har vi en forskningsstasjon. Gjennom forskningsstasjonen går det sånn input av jernplate og ut igjen av noe kullplate. Og midt inne i den tingen som lager tannhjul og motorer, så har vi en gruve. Så dette er ting man vanligvis ville ha spredd mer ut, og gjerne laget større. For jo større, jo fortere og jo bedre. Dette spillet er vanvittig optimalisert. Så størrelsen på denne fabrikken er ingenting i forhold til det de som virkelig tar det seriøst lager. Sånn som denne personen. Dette er screenshot av kartet som er zoomet helt ut. Den lille fabrikken vi så i sted ville tatt sånn cirka den plassen. Så her har vi solcellefarmer og tognettverk for å forbinde alle de små delene. Den fabrikken vi så i sted, ja. Var det jeg har nå vunnet spillet en fabrikk? Ja, for at screenshotet er tatt før raketten ble sendt. Men den er i gang med å bygge raketten nå. Der. Okay. Så den ja. Jeg tror det var... Dumt spørsmål. Ok, den løste problemet, ikke sant? Ja. Ja. Hva er poenget med å bygge da? Ja. Der har du også en parallell til utvikling. Fordi det er ikke pent nok. Så dette går for over-engineering i stedet for? Ja, eller hvis du... Dette er jo heller ikke noe man har lyst til å vedlikeholde. Jeg har nå lyst til å launche 10 raketter. Du har launcher til 5, da. Det er noe annet problem da. Ja. Det er en fin parallell også. Ofte så gir man opp før man kommer hit, fordi man ikke takler å forholde seg til det man har laget. Dette er for stygt, jeg orker ikke å fikse det, jeg orker ikke å vedlikeholde det. Jeg gjør opp, jeg går og spiller noe annet, eller begynner på nytt og setter fyr på det. Ja. Eller man gjør en launch, eller man tar dette og utvider det til å få til noe som sånn som denne som har denne launcher 1 rakett i minuttet. Du tenkte bare sant? Så dette er Java-løsning, du lager en fabrikk for å produsere det. Ja, denne er fullstendig... Dette er for folk som liker å lage ting. Og liker å gjøre ting stort, uten at noen gir dem noe motivasjon til det. Sånn. En factory. Ja, nei, en factory. Det er en factory. De som tar det veldig seriøst, de begynner gjerne med en sånn liten minifabrikk, som er i stand til å bygge en stor fabrikk. Så her har vi en helt vanvittig vakker og komprimert en. Her er togstasjoner, her er input, her er prosessering, her er fabrikk, og så en liten rocket launchpad også, for ordens skyld. Så det er liksom den lille kjernen som man begynner med før man begynner å utvide til dette. For dette kan man ikke bare begynne å bygge del for del. Dette trenger du en fabrikk for å bygge. Så det er litt gøy. Så skal jeg vise litt om hvordan det er sånn naturlig progresjon i arkitektur og layout foregår. Her har jeg begynt å lage en liten fabrikk. Her kommer det jernplate inn fra siden, kobberplate inn fra siden, og små roboter som putter det inn i fabrikker. Her lager vi ammunisjon, stålrør, forskningsutstyr, samlebånd. Og her borte begynte jeg å lage en sånn robotarmkonstruksjon.
som vi ser der måtte begynne å legge dette beltet under deler av den, for at de skal ned til kobberet skal ned hit, det trenger vi til forskningsutstyret, men den må stå der, for den trenger kretskort. Så ting ble fått litt rotete, og det å begynne å samlebånd som går på et kryss og tvers, det er ikke noe man ønsker å forholde seg til i lengden, og jeg har lyst til å utvide denne med å lage togsignaler. Så det man gjør i stedet, altså det er veldig lett å bare slenge på. Utvide beltet her, utvide beltet derfra, splitte det opp, kjøre den videre herfra og bygge videre produksjon der borte. Men man bør heller refaktorere dette, og begynne å lage det man kaller en buss i Factorio. Nå har vi en linje for hver ressurs, går den veien. Alle produksjoner blir bygget oppover langs den. Nå er det... Og så er de sortert på avhengigheter, sånn at de som er lenger oppe er avhengig av de som er lenger nede? Av og til. Det kommer an på hva som gir best layout. Du har sånn som denne, den trenger tannhjul og kretskort. Det er sluttproduktet. Så her kommer jeg gjerne inn denne veien, og kretskort kommer inn der, tannhjul kommer inn der, plate kommer inn der, og den splitter ut der. Så det alt etter hvordan du føler at det er mest vakkert med beltene. Du kan legge den på toppen. Noen liker å legge den på bunnen. Alle sluttresultatene på bunnen, for da kan du legge små kister langs bussen med outputen deres. Det vi også ser her er repetisjon. Disse to produserer kretskort. Disse to produserer kretskort til den og den. Dette kan vi flytte til en egen liten produksjonsfasilitet her, så da utvider vi bussen. Så her har vi refaktorert igjen. Så nå blir kretskortene sendt opp til den som trenger det, og den som trenger det. Med dette så kan vi, etter hvert som vi trenger flere, så er det bare å utvide denne oppover, så mye vi trenger. Helt til vi når makskapasitet for beltene, men da er det igjen tid for å utvide bussen til å ha flere belter. Så lenge du har ting i en ryddig form, at du kan utvide de, at ikke alt står og stanger i hverandre. Sånn som her kunne jeg ikke bare utvide deler av den. Men hvis jeg ville begynne å bygge mer ammunisjon, så måtte jeg begynne å bygge en. Så der kan du skalere opp ganske mye. Denne produserer 80 metallplater i sekundet, og 80 kobberplater i sekundet, og 15 stålplater i sekundet. Og her har vi binder den bare bort til. Her har vi en enormt overenginerede buss, med jernkobber, kretskort, plastikk, kull, stein, tungolje, lettolje. Denne bussen er et eksempel på second system effekt. Jeg lagde en alt for få abstraksjoner forrige gang jeg spilte, nå tenkte jeg nå skal jeg jo sjekke det. Og ja. Neste steg igjen er å modularisere alt. Her er den fabrikken igjen med, du kan bygge små basestasjoner, helt dedikerte små fabrikker, og forbinde dem med tog. Der får du, nå nærmer vi oss veldig sånn typisk nettverksbasert arkitektur. Microservice-aktig. Nå har vi i stedet for å tenke på litt sånn avhengigheter innad i en fabrikk, så begynner vi å tenke på transport mellom de, og lasting, avlasting, loading, unloading, tog, og hvordan man kan bygge kryss og organisere trafikk. Så her vil jeg tenke et eksempel på et tog som kjører langs utsiden av hovedfabrikken min. Det har enorm kapasitet. Så selv om et tog gjerne kan bruke litt tid på å komme frem, så er det alltid raskeste måten å transportere noe på. Og alle deler samme toglinje, så når du har et tognettverk, så slenger du bare på flere tog når du skal transportere flere ting, i stedet for å begynne å
legge nye belter og sånt. Så her har vi den, så jeg husker ikke hvor den skulle. Her har vi en liten stasjon som prosesserer kobber. Og så har vi små roboter som holder på å reparere gjerdet, for det har blitt angrepet. Så ja, etter hvert så vil du ha en sånn liten flåte av tog som kjører rundt og transporterer alle ressursene dine. Og ja, som jeg nevnte, nå er problemet mindre hvordan bygge ting, hvordan organisere detaljene i fabrikken. Nå har man tatt et steg opp og tenker på hvordan transportere ting mellom de forskjellige fabrikkene mine. Så nå er problemstillingen å designe togstasjoner som har riktig størrelse på buffer, klarer å laste togene fort, klarer å hente av togene fort, og begynne å sette opp togskedulering sånn at de kolliderer, ikke kolliderer, men at de kolliderer kun hvis du prøver å kjøre de manuelt, ikke gjør det. Da kjører du inn i et kryss, og så kommer det automatisk tog i 300 km/t andre veien, for den hadde planlagt noe annet. Så lenge togen kjører automatisk, så kolliderer det ikke, men de kommer i konflikt og kan deadlocke og sånt. Det er veldig gøy. Vi som har spilt OpenTTD vet det er litt samme moro, at du må bygge litt mer detaljert. Og så litt tilbake igjen. Jeg nevnte den buss, man skal kalle det pattern eller arkitektur, for å håndtere kommunikasjon mellom de små modulene, eller de små assemblerne, delene av fabrikken. Så her har vi midt på min enorme buss igjen. Så her har man en stor buss som går gjennom hele hovedfabrikken. Så hver gang du skal bygge noe nytt, så bygger du en sånn liten fasilitet her, trekker ting ned. Det er veldig lett å forholde seg til, for man ser hele tiden tydelig hva man har. Man ser hvor det kommer fra, man ser hvor det går. Og hvis man merker at noe stopper opp et sted, så kan man følge beltet bakover for å se hvor, ok, her har jeg montert ting i kryss, eller gå helt tilbake til, ok, denne er tom, denne går tom for strøm. Altså, man kan finne problemene lett, og man ser hvor ting går. Så minner litt om en kodebase der man har eksplisitte avhengigheter og sterke typer. Altså man ser hva alt er, hvor det kommer fra, hvor det skal. Annen populær måte å transportere på er via flygende droner. Der setter du bare opp små punkter som sier jeg tilbyr denne ressursen, og andre punkter som sier jeg trenger denne ressursen. Og så lenge du bare dekker basen din i ladestasjoner, så kan disse robotene gå og bare tilfredsstille alle disse bestillingene. Det er en veldig effektiv måte å transportere på. Veldig vanskelig å debugge når noe går galt. For det som typisk skjer når noe går galt, er at du ikke har ressurser til å bevege seg lenger. Da er det ingen roboter som kommer og plukker opp ting, eller leverer ting. Og når du ikke kan følge en robot og se hvor den kommer fra, hvor den går til, så vet du heller ikke hvor det var denne ressursen kom fra, eller hvor den skulle til, uten at du husker det. Eller går rundt og leter etter det. Så dette minner meg veldig om en typisk dynamisk dependency injection rammeverk som jeg ikke liker å jobbe med, og jeg liker heller ikke å jobbe for mye med droner i Factorio. Av egentlig samme grunn. Eller jeg liker ikke å basere infrastrukturen på det. Vanlig er å ha en mix av begge to. Så er det sånn personlig preferanse hvilken som er hovedtransportmekanismen, hvilken som du bare putter inn der det passer best. Så folk lager enorme effektive fabrikker med begge typene som hovedtransport. Så det er mer sånn, hvordan foretrekker du å jobbe? Hvordan foretrekker du å løse problemer når de oppstår? Er det som sier hva du velger?
Neste. Implementasjonsdetaljer er heller ikke gitt. Det er aldri en beste måte å gjøre noe på. Det kommer igjen an på hvordan arkitektur du har valgt, hvordan du har satt opp og for eksempel du går tom for strøm. Hva er planen din for å håndtere det? Alle mulige variabler i hvordan du har valgt å bygge fabrikken din, bestemmer hva som er best. Her har vi et kraftverk som er optimalisert på å få mest mulig ut av hver steam engine. Her har vi vanskeligste forskjell, men her har vi gjort noen justeringer for at den kaster vekk litt steam engines for å være mer effektiv i kullbruken. Her har vi en fabrikk som er i stand til å ikke gå ned hvis det er for mye power drain, så er den i hvert fall i stand til å holde seg selv gående. Og her har vi en fabrikk med et buffer og kokende vann på ene siden, og som er i stand til å håndtere en strømkrise. Hvis du går tom for strøm, så er den i stand til å gi et liten ekstra boost i et par minutter. Det kan være bra, og det kan være helt forferdelig. Noen hater å bruke dette, fordi at hvis de utvider fabrikken til den trekker for mye strøm, så tar det 2 minutter lenger før de merker at dette er et problem. Og når det først kommer, så er det større. Noen liker å hele tiden følge med på strømproduksjonen, og for de så er dette bare nydelig. For det betyr at små problemer forsvinner, og de store problemene, de passer det på at de ikke kommer. Så man er aldri fornøyd med fabrikken sin. Aldri. Jeg merket når jeg tok screenshot av bussen min. Der. Dette er rotete. Det er litt sånn glue mellom deler, men det er fremdeles stygt. Her har jeg batteriproduksjon midt imellom der når transport skal gå. For det var et fint sted å bygge når jeg kun trengte en, så ble det mange. Det er sånn ting jeg har hatt lyst til å flytte på, men det er veldig mye å flytte på. Jeg må legge ned rørene på nytt. Så jeg har ikke giddet, og det funker. Veldig sterke paralleller til programutvikling. Kan man resharpe etter Factorio? Ja, jeg skal ha en liten... Jeg skal ta litt på slutten, faktisk. Du har den slags ting. Og hver gang du løser et problem, så skaper du et problem. Har du for lite produksjon av noe, og du utvider den produksjonen, så mangler du plutselig råmateriale. Hvis ikke du mangler råmateriale, så mangler du strøm. Hvis ikke du mangler strøm, så mangler du plass. Så det er litt sånn jack-shaving. Med hver gang du løser et problem, så skaper du 2 nye, forhåpentligvis mindre, så du er nødt til å løse. Og ja, etter sånn 10 timer i spillet, så er alle problemene du støter på, er ikke lenger sånn, ting som spillet gir deg, sånn som angrep av aliens eller noe sånt. Alle problemene er dine egne dårlige valg. Og det er dette som gjør at veldig mange gir opp før de vinner spillet. Eller starter om igjen hele tiden. Ja. Og som jeg vet om, du er nødt til å la denne... Du kan ikke bygge alt på en gang. Litt fordi du ikke har ressurser til det, du har ikke kunnskap til det. Du vet ikke hvordan landskapet er, så man itererer litt etter litt. Og man kan ikke, men man bør ikke bare bygge ting. Man må liksom bestemme seg, ok, dette er de abstraksjoner jeg har valgt. Jeg velger at fabrikken min skal bestå av ressursinnsamling, råvaresmelting, preproduksjon for felleskomponenter, hovedlinjen, rakettfabrikken, power production, der man kunne ha valgt å blande dele power production opp i flere biter. En for kull, en for backup, en for batterier, hvis du har solcellepanel over natten, eller alt på en plass. Så du velger litt selv hvordan abstraksjoner du skal ha, og så må du jobbe ut ifra de for å få noe som funker. Og til tross for hva veldig mange
poster på forumet kan indikere, så det ingen beste løsning på noe som helst problem i Factorio. Ja. Så litt av det ikke rakk å putte inn. Kulturen rundt Factorio det står veldig mange ingeniører og programmerere, merkelig nok, på forumet. Og vi har tilfelle av cargo-culting, der en veldig flink Factorio-spiller poster et design som vanvittig effektivt for hans fabrikk. Og folk kommer og kopierer den inn i sin fabrikk, for da vil den gjøre fabrikken bedre. Men den optimalisert for noe som de ikke har. Eller fullstendig overscalet, fullstendig underscalet. Og det finnes best practices som folk krangler om hele tiden. Som jeg var litt innom med de forskjellige implementasjonene. Multiplayer har et par analoger til teamwork. Man ender ofte opp med en person som har en plan, og som ender opp som arkitekten, og andre folk med og kan få ansvar for eksempel, følge med. Ta seg av utvikling av teknologi, ta seg av ressursinnsamling, følge med på problemer. Men hvis du trekker inn en ny person som ikke har spilt det før, så ikke den personen gjør ikke det ikke bare at den personen ikke bidrar. Denne personen vil trekke ressurser fra den personen som kan spille. De vil bygge ting feil og baklengs, og den andre erfarne personen må gå og bygge om det de har laget, og hjelpe dem å bli bedre og forstå ting. Og de kjører over oljeledninger uten å merke det, og den andre personen som kan spille må begynne å lete. Nå slutter plastikkproduksjon. Hva skjedde? Bruker 10 minutter på det. Det er også den andre veien. Hvis du har en person som enormt kontrollerende, har en veldig særfiks idé om arkitekturen, så hjelper det ikke hvor flinke folk kan ha på laget. De vil gjøre det feil uansett. Det er også aliens-spillet som angriper fabrikken din. De kan vi se på som en metafor for alle som ødelegger ting, finner svakheter, eller plutselig reprioriterer hva som viktig. Du sitter midt i og prøver å bygge en togstasjon, og så plutselig går strømmen. Nå skal du slippe dette. Du skal gå og bygge forsvar rundt kraftstasjonen. Det er det viktige nå. Det er veldig sterkt mod-miljø. Der er vi litt inn på resharper og ting. For eksempel Long Reach er en mod som ikke endrer selve spillet i noen måte, annet enn at du slipper å løpe rundt. Du kan zoome ut og plukke ting fra overalt. Og du har også ting som gjør robotene raskere. Du får alle sånne små ting du synes er litt sånn irriterende, som ikke passer måten du spiller på, det kan du finne mods for. Så er det også mods som endrer hvordan du tenker, hvordan du kan designe ting. Factorismo er en mod der du kan bygge rekursive fabrikker. Der legger du ned en bygning som du kan gå inn i, og du kan bygge en fabrikk i denne bygningen. Og dette kan du gjøre så dypt du vil. Det finnes også mods som gjør at du kan bygge fabrikker på tog. De er også litt gøye. Så har vi en ting som heter Fully Automated Rail Layer. Det er et robottog som bygger togskinner. Da designer du. Lesser det opp med togskinner, signaler og sement, og gir den et design, og så kjører du det av gårde. Og det spytter ut. Så det er den måten man går for hvis man elsker tog og bare vil ha tog. Ja. That's it. Questions? Ja, jeg ser at det er mye du kan ta fra programmering og arkitektur inn i spillet, men har du opplevd å ta noe fra spillet tilbake til jobben, på en måte? Eller hobby? Ikke detaljer. Altså, mitt problem er at jeg har
har stort sett lært disse ting. Alt jeg trenger via jobben etter 8 år før jeg begynte å spille dette. Men det altså jeg tror noen som spiller dette i 2 år, og så begynner med softwareutvikling, vil føle seg litt hjemme der han kommer til. Det for eksempel barn og ungdom. Kan være en grei måte å introdusere til og snakke i konseptet. Ja, barn, ungdom og studenter som går på teknologiskoler. For man blir jo ikke introdusert for sånn langtlevende produkter der. Der går man kun i litt om sånn baktom arkitektur og litt i detaljer, men liksom det å se dette vokse og endre seg, det er jo noe man ikke er kjent med. Og så er det litt sånn reinforcement av gode vaner er en ting man kan få selv om man er dreven. For det, ja, og bare slenge på en ekstra ting, det er alltid fristende, og det er aldri en god idé. Bortsett fra når det er en god idé, for at man kan også bli sittende hele tiden og redesigne og optimalisere og egentlig aldri få noe. Det er folk som har spilt i 300 timer og ikke fått opp en eneste rakett, men fabrikken som en gang skal bygge, den er nydelig. Jeg tar noen paralleller her. Ja. Japp. Pause. Okay.